Står jeg med Sogndal 2-kaptein Lia Smith. De har nettopp spilt kamp mot Brann 2. Hva er dine tanker om kampen i dag? Nei. Den kampen vi har blir mye springende. Den branner mye ball. Og så, i hvert fall første gang så er vi gode på en del kontringer. Og så, andre ganger etter hvert så blir det mye å bare prøve å forsvare seg. Og så får vi en 2-2-4 minutter på hvert fall. Så det er veldig kjipt. Men alt er alt en grei kamp og bra innsats. Hva tenker du om resten av høsten på det som skjer med deg med laget og G1 ikke har noe med mye kamper og utenlandsreise og hele pakken? Ja, vi gleder oss jo alle til de cupene vi skal spille med Youth League og NM, så det blir spennende. Og så har vi en del kamper igjen i 3. divisjon, så gjelder jo jobben der, og så får vi håpe at vi kommer oss langt til NM i år også, og så får vi gjøre så godt vi kan i Youth League, så ser vi hvordan det går. Er drømmen om å gå langt i et eventuelt gruppespill og i en eventuelt finale? Ja, i utlig så blir det jo, møter vi sikkert en veldig tøff motstand, så da får vi prøve så godt som vi kan, så får vi se hva resultatet blir, og NM, så håper vi jo så klart vi vant i fjor, så vi håper jo å komme langt i år. Så nå er det en kamp mot Brann om 2 uker, så vinner vi dem, så jeg ser meg, og da kan alt skje. Det var en grunn av oss, takk for å ha lykke til videre.